Så velkommen til nok en forelesning i IB 101 Web og Media. Ifølge planen så har vi nå kommet til søkemotoroptimalisering. Og det skal vi faktisk prate om. Og det er gyldig for alle publiseringsløsninger. Det har ingenting med Drupal å gjøre spesifikt. Det er kanskje en slide som har med Drupal å gjøre. Men før vi kommer så langt, så er det en stor, skummel melding på nettstedet deres nå. Og det må vi gjøre noe med. Så bare sjekker jeg at jo da. Alt er klart, men jeg har logget inn på nettstedet mitt. Og der står det: There is a security update available for your version of Drupal. Og sånne ting ignorerer vi ikke. Det der kan være helt ufarlig. Eller det kan være sånn at folk kan hacke i stykker nettstedet ditt på 2 sekunder, helt automatisert. Så vi skal faktisk starte forelesningen med å oppdatere Drupal. Jo, hvis du går inn på rediger. Hvis du bare gjør en eller annen... Får du snart melding. Grunnen til at alle sammen ikke ser det med en gang er at det der er en sånn bakgrunnsjobb som står og går. Så kanskje dere får beskjed litt senere. Hvis dere har lyst til å få beskjeden med en gang, så er det alltid bare å gå på reports og statusrapport. Ja, det er det samme greia. Men den dukker opp altså, bare slapp av. Så stor og rød står den der, dere blir ikke kvitt den. Den gangen her så skal jeg gjøre det sånn som dere skal gjøre det, men jeg skal bare markedsføre Drush enda en gang. Hvis dere da har lært dere å bruke Drush og tør å gå inn i Putty og gjøre det her, så er det bare å skrive Drush opp. Og hvis du skal være begrenset deg til bare sikkerhetsoppdateringer, security only. Enter, og så gjør Drush alt sammen. Og det er bare å lene seg tilbake og slappe av. Men jeg skjønner at det der det gjør veldig få. Så vi skal gjøre det på den vanlige måten. Så det første vi bør gjøre da, det er å sette nettstedet vårt i vedlikeholdsmodus, sånn så ingen prøver å redigere mens vi oppgraderer. Det er veldig dårlig. Maintenance mode. Put site into maintenance mode. Greit, så for en person som ikke er logget inn, så ser det annerledes ut. Vi kan jo ta opp en nettleser til, bare for moro skyld. Og det her gjelder oppleggen nå. Ta alltid og sjekk hvordan ting ser ut for en som ikke er logget inn. Så en som ikke er logget inn får den meldingen der nå. Og en vanlig bruker som... Ja? Er det noen veldig satt i likvåsmålet hvis du bruker Drush? Ja, Drush gjør det før den starter i gang, så svarer jeg nei. Du trenger ikke gjøre noe som helst med Drush. Drush tenker for deg. Det eneste som Drush anbefaler er at du tar en backup av databasen. Og det går det an å gjøre. Men det må du gjøre selv. Ok, vedlikeholdsmodus, så ingen gjør noe mens vi prøver å oppgradere. Punkt 2. Ta en backup av databasen. Det kommer jeg til å skippe nå. Men det anbefales. Og det kan dere som sagt gjøre med phpMyAdmin, eller ved å bruke modulen Backup and Migrate. Jeg har nå oppgradert Drupal-installasjoner veldig, veldig mange ganger, og bank i bordet. Det har gått bra hver gang. Men det er jo veldig kjedelig hvis du mister masse arbeid fordi at du ikke tok en backup av databasen. Men jeg dropper altså det. Det neste da, er jo rett og slett å laste ned neste versjon av Drupal. Og da kan du enten gå på drupal.org og finne den, eller du kan bare gå til lista over tilgjengelige oppdateringer. Og finne lenka du trenger. Ja, vi går der. Bla bla bla, kan du eventuelt lese, men vi skal bare laste ned.
Skal vi ta bare på skrivebordet, da? Ja, greit. Og fra sist så pakket vi den ut og sånne ting, så det kan vi gjøre nå. Så vi har pakket den fint ut. Og pakke ut en gang til. Og det der skal vi laste opp, akkurat som da vi installerte Drupal. Så vi er på en måte tilbake til Scratch. Og hvis dere gjorde sånn som meg nå, så får dere to nivåer. At dere får Drupal 7.35 og Drupal 7.35, og da laster dere opp den som har det reelle innholdet. Det vil dere oppdage når dere laster opp uansett. FileZilla. Og så har du definert nettsted sikkert. Jeg har litt flere enn dere. Og så går vi til HTML-mappa, og der ligger nettstedet deres. Drupal-mappa mi, den heter test. Deres mappe heter kanskje noe annet. Jeg antar den heter noe annet. Enten så heter den Drupal 734 fordi dere ikke har endret navn, eller så har dere endret navn til noe. Så opp der så må vi laste opp den nye Drupal-mappa som vi hadde på skrivebordet. Og som sagt, vi skal laste opp den mappa som har innholdet, så vi skal, må bare sjekke, aha, der er den som har innholdet, så kan vi gå et hopp opp, og så drar vi over. Og vi husker at det der tar et minutt eller noe sånt. Cirka. Mens vi holder på med det der, så kan vi jo lese oppgraderingsinstruksjonene som følger med. Og den ligger i Drupal-mappa. Og heter upgrading. Så hvis vi går tilbake til den mappa hvor vi hadde Drupal, så kan vi gå inn der, og der er det en changelog, og install, og upgrade. Den kan vi åpne. Og så kan vi lese. Bla, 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 bla. Og så kommer det en liste på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 punkter. Og den lista, den følger vi ikke. Dere gjør sånn som jeg sier. Men det går altså an å lese det der til å bli stort og godt. Da er vi ferdige. Så der har vi vår nye Drupal-installasjon og vår gamle. Det første vi gjør, det er å endre navn på den gamle, sånn så den på en måte flytter seg vekk. Og da liker jeg bare å henge på old, eller original, eller sånn så dere skjønner at det her er det neste vårt fra før. Og nå er neste vårt borte. For nå har vi endret navn på det, så det, nå er det, når folk prøver å besøke den nå, så får de bare not found. Så tar vi den nye mappa, og gir den det navnet som var opprinnelig. Test. Nå er nettstedet tilbake, men hvis folk besøker der nå, så får de beskjed om å prøve å installere og sånn, så det vil vi ikke. Det vi må huske på da, det er at alle tingene vi har gjort, innstillingene våre, bilder vi har lastet opp og så videre, det ligger i sites-mappa. Alle moduler vi har installert og så videre. Så den eneste mappa vi trenger å tenke på, det er sites-mappa. Så nå er jeg inne i den nye Drupal-installasjonen, og der sletter jeg sites-mappa. Og så flytter jeg fra den gamle til den nye. Ikke kopiere eller noe sånt tull, men flytte den. Og da kan du prøve å treffe ved å dra den opp sånn til test. Og da er vi egentlig ferdig. Så hva vi har gjort, vi har lastet opp den nye installasjonen. Vi har slettet den sitesmappa som kom med den nye installasjonen. Og flyttet den gamle som inneholder alt vi har gjort inn i den nye. Og vanligvis da, så virker det nå. Skal vi se, hvis vi går på status report. Aha, Drupal 735. Så har den ikke tatt bort feilmeldingen der oppe enda da, og det er fordi at vi ikke har, den har ikke kjørt igjennom og oppdaget det selv enda, men her står det at alt er i orden.
Det står allerede at vi er i maintenance mode, sånn som vi er obs på at vi kan gå og bli tilgjengelig igjen. Ja. Hvis du har lyst, så kan du kjøre den kronjobben for å sjekke, men hvis det hadde vært nødvendig å oppdatere databasen, så hadde det også stått her. For av og til når du oppgraderer, så må du også oppgradere databasen. Da står det der. Ja. Ja, det var det. Skal vi putte nettsted på plass igjen? Jeg tror jeg har laget en egen film om det her, som ligger i den tips-videohjelp-greia. Så sånn, nå ser dere at feilmeldingen er litt mindre dramatisk. Nå står det bare at det er security updates for noen av modulene dine. Så de bør dere også oppgradere da, men det er mye, mye mindre jobb. Og så kommer det en siste liten advarsel. For de som har slått på rene URL-er, som har vært og redigert HT-access-filer, så må den også kopieres over fra den gamle installasjonen til den nye. For dere som ikke har slått på rene URL-er, så er det bare å slappe av, og det her var alt du trengte å gjøre. Yay! Alt og alt. Det var nok, men ikke kjempevanskelig heller. Clouet er å huske på denne sitesmappa. Du sletter den nye og flytter den gamle fra den gamle installasjonen inn i den nye. Og fordelen med å gjøre det sånn, det er at hvis oppgraderingen din gikk til H, så kan du bare ta sitesmappa og flytte den tilbake og kjøre det gamle nettstedet. Hvis du begynner å slette ting, så har du en veldig vanskelig vei å gå tilbake. Så derfor så skal dere gjøre det sånn. Ja, nok om det. Jeg synes egentlig det er litt kjekt at det kommer sikkerhetsoppdateringer i løpet av kurset, fordi at sånn er virkeligheten. Kjører dere WordPress, så er det akkurat det samme. De tilbyr automatisk oppdatering, men som er en slags sikkerhetsrisiko i seg selv. Men alle systemer er sånn at de må oppgraderes, og dere må bare velge å gjøre det. Og det, jo før dere blir trygg på det, jo bedre. Men i dag så skulle jeg snakke om søkemotoroptimalisering. Forrige gang så snakket jeg om å skrive for nettet, og jeg var ganske entusiastisk, følte jeg selv. Det var noe jeg bryr meg om, og det gjør jeg om det her også. For det er alt for mange av oss som skriver, eller det er alt for mange organisasjoner, klubber, små bedrifter og så videre som lager gode nettsider, men som ikke tenker på det her. Som betyr at søker man på firmanavnet deres, hva får man opp da? Hvis du søker på et firmanavn, hva får du opp da? På Google. Hæ? Firma. Du, ja, men det er fint for deg da. Jeg får som regel opp 2-3 sider med katalogtjenester først. Gule sider og rosa sider og... Ikke sant? Men det er fordi at firmaet ikke har gjort jobben sin. Og det er utrolig irriterende. Og selvfølgelig utrolig dumt, fordi at det betyr at du får sannsynligvis ikke gjort de salgene du skulle gjort. Og det der er like viktig for treff som det er for den lille butikken. Det firmaet som oppgraderte sier at det er på skudda faktisk. Det er mye akkurat det du snakket om. Ja. Den gamle siden ligger på serveren, så når folk søkte på Hoskuda og menyer for senteren, så kom de rett inn på den gamle siden, for det var øverst rett på Google. Ja. Så med gamle bra. Priser, den gamle siden og gammelt alt. Så det er lurt. Kjempegei. Så det vi skal lære i dag, det er bare rett og slett, hvordan fungerer det her? Søkemotorer i sånne grove trekk, og hva kan vi gjøre innenfor lovverket, holdt jeg på å si, det som er ansett som vi... Greit, og vi kan fikse det meste selv. Vi trenger ikke betale konsulenter 1500 kroner i timen for å fikse det her. Men dere kan selvfølgelig gjøre det. Så søkemotorene, der er det jo bare en som... Neida, det er ikke sant det da, men Google dominerer voldsomt. Det er noe som heter Bing, har jeg hørt. Og det er noe som heter Quasir, og litt forskjellig, men det er Google som er den som det er viktigst å forholde seg til. Og nå er det sånn at
Alle søkemotorer fungerer likt. Så gjør du det riktig for Google, så gjør du det riktig for de andre. Så til slutt så skal vi si litt om hvordan vi kan optimalisere nettstedet vårt. Hvorfor trenger vi det? Det er jo helt åpenbart, så det skjønner jeg ikke hvorfor jeg snakker om. Hvordan gjør vi det, og er det noe problematisk med det her? Og da, det hovedpoenget der er å holde seg unna useriøse aktører, som det har vært en del av i Norge og resten av verden. Ja. Google, Bing, Yahoo teller vi ikke lenger, for de har solgt sjela si til Bing. Kvasir er kun viktig her i Norge, men det er noen voksne som bruker det. Jeg tror ikke det er noen ungdommer som gjør det, men jeg har ikke undersøkt. Jeg vet mora mi bruker Kvasir. Da jeg var ung, for 100 år siden, i hvert fall 20 år siden, så var det noe som het kataloger. Der var Yahoo ganske store, og det var Open Directory Project som var frivillig, og det var i det hele tatt masse sånne kataloger som rett og slett var en opplisting av nettsteder kategorisert på Molde, næringsliv, maler. Og i den mappa så lå det fire nettlenker, for det var de fire malerne i Molde som hadde nettsida. Og det der var da vedlikeholdt manuelt. Og når du kom og skulle finne ting, så gikk du inn på en sånn portal, og så klikket du deg nedover. Skulle du da lese om sjakk, så valgte du fritidsinteresser, brettspill, sjakk, og kanskje lynsjakk, og så fant du 150 lenker der. Og sånn funket det. Og det fungerte på sett og vis greit, men det var et helvete å holde vel ikke. Det var tungvint å finne effektivt, og nettet vokste for fort. Derfor så kom Google, som blåste det der av banen, fordi at de klarte å returnere relevante treff. De første søkemotorene klarte ikke det, men Google klarte det. Og det var jo to matematikere, Sergey Brin og Larry Page, doktorgrader i matematikk, og de så på det som et matematisk problem, og kunne derfor løse det, selv om det var en million nettsider på det tidspunktet. Nå er det jo flere milliarder, eller 100 milliarder, for alt jeg vet. Men du setter altså opp den her, det som kalles PageRank, som vi kommer litt tilbake til. Tidligere så likte man å si at denne søkemotoren er rett og slett det programmet som går og besøker alle nettsider i hele verden. Den var veldig dum. Altså det betydde at den klarte ikke skjønne hvordan nettsida de fungerte, men det er ikke tilfelle lenger. Du kan lage avanserte nettsider, og du kan fortsatt være søkemotoroptimalisert. Så det Google har tatt patent på, det var PageRank, som er en rangering av sider, basert rett og slett på hvordan forskjellige nettsider lenker til hverandre. Og dette er et vanvittig bra mål. Det er et demokratisk mål, faktisk. Fordi at alle som har en nettside, dere for eksempel, dere kan velge å lenke til andre nettsider. Hver gang dere lenker til en annen nettside, så har dere stemt på dem. Dere har gitt en stemme til. Dere sier at den nettsiden som jeg lenker til, går jeg god for. Den er viktig på et eller annet vis. Enten fordi at det som står der er helt vanvittig, og du har lyst til å påpeke det, eller fordi at det er nyttig. Men du har stemt. Og så teller vi det opp da. Og veldig enkelt så kan du si at den siden som har flest lenker inn, er viktigst. Hvis 50% av Norges befolkning lenker til regjeringen.no, fordi at der ligger et eller annet nyttig, så bør det ha noe å si. Og det er det den algoritmen her gjør. Den teller lenker inn, men i tillegg så vekter den det. Så hvis du har et nettsted som allerede er populært, og som lenker til et annet, så vil det ha mye, mye mer å si enn hvis jeg lenker til et nettsted, fordi at jeg er ikke noe viktig. Så den gjør, den teller antall lenker, og den vekter de. Så mer populære eller viktige nettsteder har mer å si. Så hvis vi får MIT til å lenke til Høgskolen i Molde, så har det vanvittig mye å si. Hvis vi får Høgskolen i Molde til å lenke til treff, så har det vanvittig mye å si for treff. Hvis jeg lenker til hvem som helst, så er det en dråpe i havet.
Men det er litt sånn som demokrati fungerer. Hver enkelt stemme teller ikke så mye, men summert opp så kan det bli ganske artig. Så jeg har et lite eksempel her med tall, bare sånn at jeg skal ha en sjanse til å skjønne det. Så poenget er, den algoritmen her tenker seg at rett og slett folk er ute på internett og oppfører seg helt tilfeldig. Og hva er sannsynligheten da for å havne på et nettsted hvis du klikker på en lenke? Hvis du har fire nettsteder, og alle sammen er like sannsynlige, så har de 0,25 i vekt. Så du har et nettsted A, B, C og D. Og hvis du da, som eksempel to her, hvis det er sånn at B, C og D alle sammen velger å lenke til A, så summerer du rett og slett opp. 0,25 pluss 0,25 pluss 0,25. Og da har plutselig A fått vekt av 0,75. Og grunnen til at vi snakker om tall som er mindre enn 1, er at når man jobber med PageRank, så er det normalisert, så 1 er maks. Så her er det rett og slett sånn at B og C og D, de har stemt på A. Yay! Og så blir A viktigst. Hvis det nå er sånn at, på neste eksempel her, så lenker det litt mer avansert. Nettsted B lenker faktisk til alle de tre andre. Derfor må du dele på tre. Altså, vekta til B er fortsatt 0,25, men B han har faktisk lyst til å stemme litt på A, og litt på B, og litt på C. Dermed så blir den vekta som han overfører på A, den blir litt mindre. Du deler på tre. Nettsted C, det lenker fortsatt bare til A, så der blir det full vekt. Mens nettsted D, det lenker til A og en annen en. Derfor så deler du på to der. Så poenget her, altså et gitt nettsted, det har en vekt. Den vekta, eller stemmen din, kan du velge å porsjonere ut på mange, eller du kan lenke til én. Og hvis dere tenker litt på det her, så skjønner dere at duplikat innhold er døden. Altså har du en nettside som er tilgjengelig med to forskjellige adresser, to forskjellige domener, så er det noen som stemmer på den ene domenet, og noen som stemmer på det andre. Det er litt sånn som å opprette Arbeiderpartiet 1 og 2. Og så er det enten Arbeiderpartiet 1 eller Arbeiderpartiet 2 som har lyst til å styre landet. Da vinner de ikke, vet du. For da kommer Høyre som har klart å holde sammen. Så duplikat innhold, det er drepen. Det her er en vanvittig forenkling. For måten man egentlig gjør det på, er at man setter opp et digert ligningssystem for alle de her milliard nettstedene. Så er det da lineær algebra det her. Så løser man det. Altså det er matematikere. Så løser man alle ligningene samtidig. Og så får man altså vektene ut. Men det her illustrerer poenget at alle nettsteder har opprinnelig en vekt, og så regner man litt på det, og så er det noen som blir mer populære, fordi at de har flere lenker inn. Og det her, det var det som drepte katalogene. En veldig, veldig, veldig enkel idé. Utrolig enkel å implementere. Men det var noen som var først. Og dere vet jo at det har gått bra med de her to gutta. De har råd til ny dress og sånne ting. Hvordan fungerer det i grove trekk? Jo, du har et program som heter en crawler. Den går rett og slett rundt og besøker alle nettsteder på nettet. Og da mener jeg, egentlig så mener jeg alle. Altså Google har en maskinpark på noen hundre tusen datamaskiner rundt omkring i verden, og de står og jobber kontinuerlig. Så det betyr at de faktisk besøker mesteparten av internett jevnt og trutt. Og Google sin crawler, den heter Googlebot. Google Robot. Og hvis du ser i loggen din på besøkende på nettstedet ditt, så vil du se at Googlebot er ganske ofte innom deg. Faktisk flere ganger daglig. I gamle dager så var det sånn at den kom innom hver 14. dag hvis du var heldig. Men nå er den innom gjerne en gang hver dag. Har du et populært nettsted, så kan det være flere ganger i timen. Det er fordi at den skal fange opp nye ting som skjer. Og det er faktisk blitt så ille at de har satt opp en mekanisme for å begrense hvor ofte Googlebot kommer på besøk. For har du et stort nettsted, og Googlebot skal se alle dine 50.000 nettsider en gang i timen, så kan du faktisk Google ta ned serveren din. Så da kan du si fra til Google at hei du, jeg har bare lyst til å bli besøkt en gang i uka, eller en gang hver dag. Og det gjør du i en fil som heter robots.txt, som allerede ligger i Drupal-installasjonen, men ikke med så spesifikke ting. Etter at
Googlebot har crawlet hele internett. Altså Bing har en tilsvarende, og Quasir har en tilsvarende, de har forskjellige navn. Og så er det en del forskere som har sånn nå, som driver og snoker rundt. Der er det regler da, for hvordan de skal identifisere seg. Etter at alt det er gjort, så har Google da samlet opp vanvittig mengder data. Tenk på det som en fil per nettside. Og på en nettsted har masse sider. Vanvittig mye data. Det de gjør etterpå er at de går gjennom alle de sidene og indekserer det. De finner rett og slett ut hvilke ord er det som er der, hvilke setninger er det som er der, og så dytter vi det inn i en vanvittig rask database som de kan kjøre spørringer mot. Og den indekseringen, den gir også vektinga. Hvis ikke det hadde vært noe vekting der, så ville du bare fått ut et usortert resultat. Det hadde ikke vært noe page rank, det hadde bare vært sider som kom returnert tilbake. Så indekseringen, den gjør begge deler. Og det er kanskje den mest fascinerende jobben. Det å gå rundt og bare besøke nettsider, det er ikke så spennende, det kan alle sammen gjøre, men å få den indekseringen til å fungere bra, det er utrolig viktig. Så i begynnelsen for eksempel, så var det jo sånn at du måtte treffe nøyaktig på det ordet du skulle søke etter. Det var ikke det som vi kalte stemming, hvor du kan hive på en S for å få flertall. Altså søkte du på car, så fikk du bare car. Så hvis det var noen som hadde laget en nettside, det stod cars, det var ikke snakk om å treffe den. Men nå er Google vanvittig bra på det også. Så det neste som skjer er jo at dere skriver inn en spørring i Google. Og noen ganger så skriver dere vanlig tekst. Altså som, hva er statsministeren i Norge? Og det synes Google er kjempebra. Dere trenger ikke skrive stikkord, statsminister Norge. Det er ikke nødvendig, bare skrive vanlige setninger, Google er like happy. Og så vet dere at det er masse sånne her avanserte mekanismer som gjør at dere kan begrense det ved å bruke site-operatoren til et domene, og dere kan bruke pluss og minus for å fjerne nøkkelord. Og det her er forresten utrolig nyttige verktøy som dere egentlig burde kunne, men det er et eget kurs, i hvert fall en egen forelesning. Men det, den prosesseres, og dere vet også at Google har sånn autocomplete, så mens du holder på så driver den og foreslår ting til dere. Egentlig utrolig ressurskrevende. Det bruker faktisk en del strøm, men det er en helt annen sak, den autocompleten. Til slutt, altså, når vi er ferdige å skrive inn og vi har fått svaret vårt, så kommer det ut. Og den rangeringen er basert på PageRank, som er patentert, og 250 andre såkalte signal, som er hemmelig. Altså det andre type informasjon som Google bruker. Og da er det jo sånn at de som driver med søkemotoroptimalisering, de prøver å finne ut hva de er. Det finnes masse nettsteder da, som driver og lager lister. De driver og tester. Hvis jeg endrer nettstedet mitt sånn, hvilken effekt har det? Og så utifra det så gjetter de at Google legger vekt på det eller det og så videre. Men det er en del ting som Google sier fra at de legger vekt på, så det kommer vi tilbake til. La oss se på noen myter, for det er noen som har lest gamle, utdaterte nettsider. Dere husker at jeg pratet om rene URL-er, jeg snakket det, nevnte det så vidt i dag. Altså, en dynamisk URL er den som du har spørsmålstegn i, og så kommer det noen parametre etter. Den er dynamisk. En statisk en, det er uten spørsmålstegn. Og i gamle dager så var det, og nå snakker vi virkelig gamle dager, 15 år siden, så var det sånn at Google syntes det var litt vanskelig med de her dynamiske URL-ene, og det var ikke lurt. Nå går det akkurat for det samme. Så når jeg sier at det er kult med rene URL-er, så er det mest kult fordi at det hjelper mennesker. Søkemotorene bryr seg ikke lenger. Nettstedet med rammer. Rammer, eller frames som det heter, det er selvfølgelig helt ut. Det må dere aldri finne på å bruke, og Drupal bruker det ikke. Men fronter gjør det, for eksempel. Det var tidligere et kjempeproblem. Jo, brukte du det, så var det umulig å indeksere nettsiden din. Fikk du bare indeksert første siden. Det er heller ikke tilfelle. Så hvis du absolutt på død og liv skal bruke frames, så går det helt fint. Det som er mye mer interessant, det er hva med flash? Jo, flash går helt fint. Googlebot leser flashfiler og indekserer de akkurat sånn som de indekserer en nettside. Ulempen er at de fleste som lager flashanimasjoner ikke vet hvordan de legger inn tekst i en flashanimasjon. Så veldig ofte så står det bare for eksempel continue.
Det er det eneste som står, for det er den eneste teksten de har lagt inn. Så du har en diger reklame som kanskje slutter med et eller annet, men det eneste som Google finner er Continue. Men har du en god flash-utvikling, så kan du legge inn tekst, og det er helt søkbart. Alle dokumentformater, null problem. Så dere kan dytte ut PDF, som jeg anbefaler. Google vil indeksere hele greia, men dere kan legge ut Word-filer, ODT, Excel, full pakke. Google vil kverne gjennom det, null problem. Men bruk PDF da. Skjemabasert navigasjon, dere vet hvor dere kommer på en nettside, så må dere for eksempel velge et valg, jo jeg hører til høyskolen i Molde, og så blir du sendt videre til neste side. Ja, Google fikser det der. Og det er rett og slett sånn som Google-botten ser det der skjemaet, så prøver den alle valgene. Den velger Molde, så klikker den OK. Altså den klikker ikke OK, men den gjør den tilsvarende operasjonen. Egentlig så er det helt vanvittig fascinerende, men det fungerer. Det siste problemet som det tok noen år før det løste, det var JavaScript. Og JavaScript er programmeringsspråk som kjører i nettleseren vår. Ja, i hvert fall det var hovedbruken tidligere. Som gjorde at ting ble dynamisk. Og det klarte ikke Google å håndtere før. Men nå gjør de det. Nå tar de faktisk og laster en side og kjører JavaScript-koden. Og gjør alt det som kan gjøres. Det er fortsatt noen unntak. Hvis du laster inn JavaScript-koden på feil måte og så videre, så klarer ikke Google å kjøre den. Men det er helt vanvittig hva de får til. Så det betyr at Google klarer å indeksere nesten alt. Så det eneste som Google ikke indekserer, det er det som kalles the dark web. Det er der alle de kriminelle holder til. Og det er rett og slett fordi at det ikke er tilgjengelig via vanlige kanaler. Det ligger for eksempel skjult bak Tor, som er en sånn anonymitetsmekanisme. Og på The Dark Web så er det altså politikere og opposisjonelle som trenger å være beskyttet. Der er pornoindustrien, der er mafian og alle de andre som gjør alvorlige ting i tillegg. Men det er vanskelig det her med at det er anonymisering, for det trenger vi for folk som er forfulgt av politiske grunner. Nå kommer det. Søkemotoroptimalisering. På engelsk så sier man bare SEO. Search Engine Optimization, og så snakker man gjerne om en SERP, som rett og slett er bare en resultatside. Så banalt, men jeg har også funnet et eget ord for det. Det er et samlebegrep på det som vi gjør for å få bedre rangering. Veldig viktig å huske at rangeringen kan du som regel bare få til å være god for et utvalg med ord. Altså har du et nettsted, så må du faktisk tenke, hva er det folk søker på for å finne meg? Og så må du jobbe med de ordene. Du kan ikke ta alt mellom himmel og jord, fordi at det er så steintøff konkurranse. Ikke sant? Det er så mange andre der ute som også vil bli funnet, og som er flinke og som er dyktige, at du klarer ikke å konkurrere med de. Så du må på en måte tenke etter, er det en nisje? Og av og til så er den nisjen veldig fin, det er å skrive på norsk. Da får du et mye, mye mindre marked, men du kan rangere mye, det er mye færre å konkurrere mot. Du kan kjøre ren annonsering, og det vil også være en del av søkemotoroptimalisering, særlig hvis du gjør det på søkemotorene. Men det jeg liker å si da, er at søkemotoroptimalisering er ingen heksekunst. Hvis dere klikker på den lenka der, så har jeg faktisk kjørt et Google-søk på det, og det er det mange andre som sier også, nettopp at det ikke er en heksekunst. Vi kan gjøre det selv. Ja, hvorfor? Ja, det er for at vi vil ha besøk. Hvorfor er besøk viktig? Jo, fordi at vi har et budskap å spre, eller vi skal selge et eller annet, eller vi har lyst til å bli populære og være vellykka. For de som driver nettbutikk, så må dere ikke glemme det siste poenget der. Det er ingen vits med besøkende hvis ikke de kjøper noe av deg. Og det kaller man å konvertere. Og det er utrolig mange som er flinke til å kjøre reklamekampanjer og få folk inn på nettsida, og så er den nettsida så forferdelig dårlig, at de besøkende de går vekk med en gang. Det kaller man å bounce. Og hvis du har high bounce rate, altså at folk forsvinner med en gang, da har du gjort noe gærent. Enten så er ikke nettsida tilpasset mobil, for det er utrolig mange som kommer på mobil, eller du har annonsert for et produkt som til 20% avslag, men så finner de ikke produktet, og så videre og så videre. Så det er utrolig viktig, og det er utrolig mange som feiler på det. Ok, litt regler.
Lag nettsider for mennesker. Enkelt og greit. Klarer du det, så er søkemotorene stort sett happy. Du skal ikke sitte og lage nettsider for søkemotorer. Google er veldig streng på det her. Og det er sånn vi bør tenke. Punkt nummer to. Min favoritt, men også den vanskeligste. Skriv tekster som folk liker. Og det her vet dere så godt på Facebook. Skriver noen noe bra, enten nyttig eller artig, så deler vi det, eller så liker vi det. Og det er akkurat det samme på det vanlige nettet som ligger utenfor Facebook-hagen. Hvis du klarer å skrive noe som er bra, så vil folk lenke til deg. Skriver du dårlig, så gjør du ikke det. Enkelt og greit. Samtidig utrolig vanskelig. Og så det siste punktet som er en sånn digert samlepunkt. Følg retningslinjene. Og da er det sånn at det Google sier er lov, det er loven. Det er ikke sånn at du har noen myndigheter som har noe lovverk som skal bli vedtatt på Stortinget eller noe sånt. Google gjør akkurat sånn som de vil. Bryter du den loven, så hiver Google deg ut. De har ingen plikt til å ha med nettstedet ditt i sin indeks. Og forsvinner du fra Google, så forsvinner du fra nettet. Så å si. Fordi at trafikken kommer derfra. Jeg skal vise litt etterpå. Ja, hvordan får du det her til? Ja, for det første så må innholdet ditt være søkbart. Så det betyr at har du bilder, så må du ha alternativ tekst. Har du en flash-animasjon, så må du passe på at det er tekst inni der. Ikke bruk GIF og JPEG og PNG for å vise tekst. For det klarer faktisk ikke Google å lese enda. Det kommer sikkert. Men da må du gjøre OCR på bildene deres, altså Optical Character Recognition, på bildene, og det er alt for ressurskrevende. Så vær så snill, lag dere et nettsted, og det har en fin logo for eksempel. La oss si at Treff har en fin logo, du har lyst til å bruke det bildet, så pass nå på at det står Treff med tekst et eller annet sted også. Hvis ikke, så vet ikke Google at det her er Treff. For at et bilde er et bilde. Få andre til å lenke til deg, og til å begynne med, spør du venner. Det er helt banalt. Starter du en hobbyside, en liten bedrift, ja, da har du ingen andre enn det sosiale nettverket ditt å bruke. Og de 10 vennene dine som lenker til deg, er det som får deg i gang. Har du ingen som lenker til deg, så rangerer du vanvittig dårlig. Sannsynligvis nederst. Og har du noen store, sterke venner, så er det veldig, veldig lurt å spørre dem. Så alle nettsider er tilgjengelige via ei lenke. Unngå duplikat innhold. Det er faktisk et poeng at nettsida di er godt strukturert. Og strukturen den bygger du som regel med menyene dine. Egentlig så snakker vi om mappestruktur, men dere vet at Drupal har ingen mappestruktur. Den kommer indirekte av menyene. Ha relevant innhold. Altså innholdet du lager bør matche nettstedet ditt. Mye, da betyr det ikke nødvendigvis at hver side skal inneholde så mye tekst, men det må være en viss størrelse på nettsiden din etter hvert for å få oppmerksomhet. Men det viktigste er relevant. Og så er det vel fortsatt sånn at det er hakket bedre med de her statiske adressene enn de dynamiske. Og det handler litt om mennesker. For oss er det så mye, mye enklere å huske eksempel.no/omoss enn spørsmålstegn Q er lik node skråstrek 1. Spesielle ting å tenke på. Her i referansene til den forelesningen så ligger det noen vanvittig bra dokumenter som dere kan bla igjennom, så det her er bare noen smaksprøver. Tittelen på nettstedet må være bra. Så det må være riktig, og så må den være unik for hver enkelt side. Det gjør Drupal for dere automatisk, men en del nettløsninger gjør ikke det. Så hvis alle sidene på nettstedet ditt har samme titel, så blir ikke Google happy, for da klarer han ikke å skille de ordentlig fra hverandre. Han skjønner ikke helt hva du har lyst til. Så det hjelper ikke bare at overskriftene skal være forskjellige på sidene. Overskrifter er viktig. Lenketekst har vi pratet om. Jeg husker at jeg sa klikk her er dødssynd, og det er mye på grunn av søkemotoroptimalisering, men også for folk. Internlenking, det er rett og slett når du lenker
innad i ditt eget nettsted. På første siden så har du masse lenker til annet innhold. Det kaller vi intern lenking, og det er faktisk viktig. Hvis du vil at ei side på nettstedet ditt skal være viktigere enn de andre, ja, da må du for pokker lenke til de mange plasser. Så er det sånn at du har en side med priser, og prisen er det viktigste informasjonen du har, så holder det ikke bare ei lenke på forsida. Du må faktisk ha lenker til priser litt forskjellige steder rundt omkring. Fordi at det her med PageRank, det gjelder også internt. At du på nettstedet ditt kan fortelle hva du selv synes er viktig. Og hvis du klarer, så er det fordel at du prøver å fokusere på ett emne eller to. Skriver du om alt mellom himmel og jord, så funker det mest hvis du er en rosa blogger. For oss andre så er det veldig, veldig vanskelig. Hva kan et CMS eller publiseringsløsning gjøre for å hjelpe oss sånn ut av boksen? Jo, vi må i hvert fall starte med å lage riktig HTML. Fordi at denne søkemotoren som crawler det her, den må jo klare å lese det. Så hvis det er feil kode, så går det ikke så bra. Nettsted bør fungere uten JavaScript. Det hjelper i alle fall. Det kan dere faktisk teste. Bare slå av JavaScript i nettleseren. Funker det fortsatt? Kan jeg navigere rundt? Hvis ikke, så har du et potensielt problem. Nettadressene bør være beskrivende. Altså ikke node 1, men om oss. Og så husker dere at det skal være bindestreker mellom orda. Unngå duplisering. Prøv å lage en navigasjon som faktisk er godt strukturert. Og en sitemap, eller XML sitemap. Og det er rett og slett et dokument som forteller søkemotoren om alt innholdet ditt. Og det kan Drupal generere automatisk for dere, hvis dere installerer XML sitemap-modulen. Det der er egentlig viktigst når et nettsted er nytt, eller hvis du oppdager at Google ikke klarer å finne alt, kanskje fordi at du har en dårlig JavaScript-navigasjon et eller annet sted, så kan du hjelpe dem med å fortelle hvilke sider du vil ha indeksert. Hva ellers kan du gjøre i tillegg i Drupal? Jo, malen har riktig HTML. Noen av dere har allerede prøvd Path Auto for å få flotte beskrivende nettadresser automatisk med bindestreker. For å unngå duplisering av innhold så kan du bruke Global Redirect, XML Sitemap og så videre. Problemer med søkemotoroptimalisering? Jo, det er hvis du ikke gjør det selv, men prøver å leie inn et firma, så er det sånn, før så var det sikkert 50-50 sjanse for å få et seriøst firma og et useriøst. Og hvis ikke du fulgte med, så var det umulig å vite det, for alle så like ut. Nå er det blitt mye, mye bedre, og det er rett og slett for at det har vært mange artige historier om firmaer som har blitt kastet ut, og kundene deres. Høgskolen i Molde var en av de som akkurat berget seg fra å ikke bli kastet ut, før vi oppdaget det. Så hvis du da skal skaffe deg et firma, så bør du for det første google om det er noe, har de noe svarte for, står det noe gærent om de på nettet, og punkt nummer to, spør hvordan de gjør det. Du skal aldri bruke et firma som ikke vil fortelle deg hvordan de har tenkt til å optimalisere nettsiden ditt. For da er sjansen veldig stor for at de gjør det ulovlig. Og det er utrolig mye artig de her holder på med. Og da er det den vanligste formen er lenkespamming, så alle som har vært på forum eller kommentarfelt i blogger som vet at det bare renner inn, så hvis du ikke stopper de der jævlene, så bare fylles det opp. Og alt sammen handler om det her. De gjør det for å optimalisere resultatene i søkemotorene på det som de selger. Om det nå er kjøkken eller Viagra eller Ray-Ban solbriller. Ja, jeg skal ikke bruke mer tid, men det er utrolig artig. Masse, masse, masse dere kan lese om det der og sette dere inn i. Ja. Google har egne kvalitetsretningslinjer. Jeg har lenka til dem. Og de står på engelsk her rett og slett fordi at det er ikke noe poeng å oversette dem. De her er utrolig nyttige. De er faktisk, følger man de her og gidder å lese, så har man gjort en kjempegod jobb alene. Så det første poenget deres er nettopp det jeg sa. Lag det for folk, ikke for søkemotorer. Ikke bruk triks. I det øyeblikket du begynner å bruke triks, så går det gærent. Ikke lur brukerne dine. Altså behandle folk skikkelig. Og så må du prøve, og det er vel det jeg har sagt også, prøv å finne ut hvordan er du unik.
Du kan Og den lista der er mye, mye lenger. Hvis dere følger den lenka der nede om quality guidelines, så er det 15 punkter. Men det er forskjellige ting som de sier at det her må du i hvert fall, det her må du ikke gjøre, for da går det deg ordentlig gærent. Og da var det sånne gamle klassikere som å ha masse nøkkelord i teksten. Altså hvis du skulle skrive om treff da, så hadde du treff 100 ganger på siden, men i hvit skrift, på hvit bakgrunn, sånn at ikke folk så det, men søkemotorene så det. Nei, ikke gjør det. Det der gjennomskuer Google med en gang. Ikke ha skjulte lenker. Ikke ha lenker som er skubba utafor vinduet, sånn at folk ikke ser det, men Google ser det. Alle de her tingene der, det tar de automatisk. Og det er utrolig dumt å prøve på. For å si det sånn, Google er himla mye bedre enn plagiatkontrollen på høyskolen. Ok? Ja. Ressurser. Det går an å lese litt på Wikipedia, bare for å få litt sånn oversikt. Referanse nummer to, Webmaster Guidelines. Knallbra ressurs, som også inneholder kvalitetsretningslinjene. Se gjennom den. Punkt nummer to, enda bedre ressurs. Search Engine Optimization Starter Guide. Google forteller oss faktisk hvordan vi skal gjøre det her. Du trenger ikke betale 25 000 for å gå på et kurs i Oslo, eller betale konsulenter. Så er det en Search Engine Watch for oss som blir veldig, veldig interessert i det her og har lyst til å høre om nyheter om søkemotorene. For Google og Bing oppdaterer jo algoritmene sine hele tiden. Vi må jo få med oss hva som skjer hvis vi er veldig interessert. Matt Cutts, han er den største stjerna innenfor det her. Han jobber for Google, har ledet den divisjonen i Google som har med det her å gjøre. Og så er det på en måte fagnettstedet comoss.org, hvor det er en del ressurser som er gratis tilgjengelig, og en del ressurser som du må betale for, som er knallbra hvis man virkelig skal jobbe med det her. Det siste som jeg ikke sier noe om, det er Google Analytics. Det er det største verktøyet for å spore trafikken. Det finnes andre verktøy der ute, og min favoritt er Pivik, som er gratis, altså åpen kildekode som du kan installere på ditt eget neste. Men hvis du ikke har tid eller ressurser til det, så er Google Analytics greit, for vi gir allerede all informasjonen vår til dem, så vi kan like gjerne selge hele sjela vår til dem. Og i Google Analytics, hvis du logger inn der, og hvis du går på nettstedet ditt, skal vi se, ja, vi må ta den, så vil du få vite veldig mye om hvor mange du har inne, og hvor de kommer fra, og hvor, skal vi se, alder på de her, og de har vi ikke slått på, nei, veldig bra. Skal vi se, ja, hva skulle vi ha da? Ja, real time er jo artig, hvis man har lyst til å ha. Akkurat nå er det ingen her inne, det var jo kjedelig. Det var jo ikke så veldig bra. Kjedelig da. Tenkte jeg skulle finne noe artig. Ja, jo, det her var litt artig. Nye versus folk som kommer tilbake. Og vi kan få vite hvor de kommer fra. Nå er det helt lenge siden jeg har vært inne her nå. Vi ser om vi kan... Location, kanskje. Ja, ok, det var ikke så overraskende at det kommer flest fra Norge. Men vi ser også litt andre plasser som er populære. Sør-Afrika så er vi ganske populære. Australia, USA. Ja, altså Google Analytics lar deg vite alt. Hvilke nettsider som er mest besøkt, og så videre, og så videre. Så det her, hvis du skal vite litt om hva som skjer med nettsiden ditt, så må du begynne å bruke et eller annet sånt verktøy som det her. Og da ser du også, hvor kommer de fra? Kommer de fra direkte lenker, eller kommer de fra søkemotorer? Og det er søkemotorene typisk 40%, og så videre, og så videre. Så her kan du finne ut alt sammen. Og her også trenger du heller ikke reise på kurs til Oslo. Det ligger masse der ute, som dere kan lese på selv. Sånn, takk for i dag.